Da er vi ferdig med opplegg 2, og da er vi forvirret på et nytt nivå, og det er veldig bra. Apache er kjempeviktig, altså. Det brukes utrolig mye, og det å huske hvordan sånn virtual host er bygd opp, det er god allmennkunnskap. Hvordan du oppgir dokumenter ut, og hvordan du bør oppgi server name, selv om når jeg skulle demonstrere hvor viktig det var, så gikk det til H. Og de forskjellige betingelsene for mappene, og videresending, og passordbeskyttelse, og alle sånne ting som dere har gjort nå, det er vanlig oppgave hvis du drifter nettløsninger. Så det håper jeg dere husker litt av. Jeg pleier å spørre litt om det på eksamen, bare for at dere i hvert fall har husket det et helt halvt år. Nå skal vi prate om Qmail. Og Qmail er jo bare en av mange implementasjoner av en SMTP-tjener. På Debian så er det Exim som står og kjører hos dere nå. Vi rekonfigurerte den forrige gang, bare for at dere kunne få til å leke dere med den. Men nå i dag så skal vi bytte den ut med Qmail. Og Qmail, det er, ja, jeg pratet om det sist, et effektivt, godt verktøy, sikkert, bla bla bla, og det er delt i mange små programmer som har spesifikke oppgaver. Og det finnes en fil som prøver å beskrive det her, som heter Qmail The Big Picture. Og det den prøver å gjøre, det er å vise hvordan ting blir behandlet på venstre sida hvis det kommer utenifra, og høyre sida hvis det er en i din bedrift eller på din datamaskin som prøver å sende. Og hvis du ser på det veldig sånn utenifra, så er poenget at begge de to sine tar imot e-post som havner inn i køa, og den køa kan ta imot en million e-post, så står den der, og så med en gang det er ledig kapasitet, så tar Qmail send over, og send bestemmer igjen, skal den leveres lokalt, er det til en bruker på vårt system, eller skal den sendes av gårde til store vide verden. Og da ser du at navnene de har er knyttet til om de kjører, ja, unnskyld, her nede, om de kjører lokalt eller remote. Her er det knyttet til om du, hva du faktisk gjør, om du injiserer inn i køa, eller om du tar imot som en vanlig SMTP-daemon. Så scroller vi litt ned, så kommer de her to som jeg hadde lyst til å snakke om da. L og R for local og remote. Så den starter opp en prosess, som starter opp en ny remote-prosess, som prater SMTP med en annen tjener. Den andre på innsida, den tar rett og slett og bare leverer, og vanligvis så leverer den i maildir-format, hvis du ikke gjør noe som helst, eller så havner det i mailbox. Er det noen som vet forskjellen på mailbox og maildir? Nei da, det er faktisk ikke det. Begge deler er tekst. Vi liker jo å jobbe med tekst, det har dere kjent. Alt sammen er tekst. Hører du noe med den POP3? Nei, faktisk ikke det heller. Både POP3 og IMAP støtter gjerne begge deler. Men det er helt riktig, POP3 og IMAP, de henter filene sine ut fra de der. Det er helt fett. Nei, MBOX, det er én tekstfil som inneholder mange e-poster. Ikke komprimert, men nei, du er inne på det. Ja, du var veldig nærme. Mens maildir, det er en mappe som inneholder en fil per e-post. Så når det kommer en ny e-post inn, så er det bare å opprette en ny fil hvor e-posten blir lagret. Hvis du bruker mailbox, så må du åpne en diger fil og skrive til den, og så lukke den igjen. Og for de av dere da, som vet litt om lesehastighet og sånne ting, så er maildir mye, mye raskere når det gjelder å lagre e-postene og slette. Men det er tyngre å søke. For da må du åpne alle filene, ikke sant? Så du leter gjennom 1000 e-post, så må du åpne 1000 filer. Mens på mbox, det er bare en fil, det. Riktig nok en lang en, men det er bare en fil. Og skal du søke gjennom den, så åpner du den ene fila, og så søker programmet for deg. Exchange, som altså er det mange bedrifter bruker, lager filene sine på en helt annen måte. De tar e-posten og plukker de fra hverandre, og lagrer din database. Så hvis du holder på med en Exchange-server, så kan du ikke lenger finne igjen den opprinnelige e-posten. Mens de her to formatene her,
Da lagrer du faktisk akkurat den der e-posten som jeg viste dere med hode og kropp, akkurat sånn som det ser ut, lagres til en fil, og du kan gå inn og se på den hvis du har lyst. Så nå tenkte jeg egentlig bare skulle installere Qmail og vise dere litt hvor konfigurasjonen ligger og sånne ting. Og så neste uke, da er det ikke fri, da er det vanlig forelesning, for det ble ikke høstferie for meg allikevel. Så jeg bytter om uke 41 og 42 i planen. Jeg skal legge melding på Facebook og fronter og alle steder, men jeg bytter altså om uke 41 og 42. Vanlig undervisning neste uke, og så blir det lesing og gjesteforelesning i uka etter. Og da betyr det at det er greit å ha installert Qmail, for vi skal begynne med Easy Mailing List i neste uke. Jeg tenkte bare jeg skulle bruke Aptitude for å finne Qmail. Men den heter jo bare Qmail da, så vi kunne ha brukt apt-get. Når jeg søker etter Qmail så får jeg opp tre treff her. Og i forelesningen i forrige uke så snakket jeg om rollene til de der tre. At en Qmail inneholder på en måte bare programmet og støttefunksjonene. Den der, den definerer brukere og grupper som Qmail trenger, og som læreboka prater masse om, som dere ikke trenger å bry dere om. Og Qmail Run, den brukes rett og slett til å kjøre eller kontrollere Qmail. Så hvis jeg nå prøver å installere den, så lyser det opp rødt her. Nå må dere følge litt med, for nå, det her skjer av og til. Den lyser rødt og fælt og stygt og ekkelt. Og så står det, her står det, Qmail Run conflicts with mail transport agent, som er provided by Exim 4. Hva betyr det her i klartekst? Jo, det betyr rett og slett at Exim 4 og Qmail prøver å gjøre samme oppgave, og du kan ikke ha begge to installert samtidig. Så da må du gjøre et eller annet. Og hvis du bruker Aptitude, så er det litt vanskelig, for da må du se her nede. Ok, E for å se på, altså eksamen, utropstegn for å velge, og punktum for å gå til neste forslag. Jeg skal bare gjøre det her for dere en gang, og så skal vi gjøre det med apt-get install i stedet for etterpå, og se at det er enklere. Så det vi må gjøre nå er at vi skal løse problemet. Det er en konflikt. Eksamen. Vi kan gjøre det ved å la være å installere Qmail-en, men det var jo det vi ville, så det var et dårlig forslag. Så trykker jeg punktum til neste. Neste forslaget det er å fjerne Exim 4. Jeg høres ikke det bra ut da, egentlig. For jeg vil jo installere Qmail, og da må jeg få bort Exim 4. Så det her hadde vært riktig valg, og du kan trykke utropstegn for apply, og så kan du gjøre det. Så trykker du GG, sånn som vanlig. Men når du har sånne konflikter, så er det ofte enklere å bare la apt-get gjøre et fornuftig valg for deg. Så hvis jeg skriver apps get install Qmail run, så vil den si fra at the following packages will be removed, og så står det Exim 4, og det er ikke noe mer hassle, og du trykker bare OK ja, i stedet for å styre sånn. Ser dere her? Ja, det forsvant over skjermen. Jeg skal gå opp et hakk. Hvis dere ser på de her som scrollet over skjermen deres, så var det masse user ad og grupper og sånne ting. Det her er det samme som læreboka snakker om, men det gjør altså Debian for dere automatisk. Og så ser dere at her kommer det putting, bla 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 bla. Det er også konfigurasjon av Qmail som Debian gjør automatisk. Vi skal se litt på det. Og så står det litt bla bla bla, edit, ja. Vanligvis da, så ligger det altså ting under Qmail, og der ligger det ganske mye rart.
Ja, der fikk jeg det jeg ville. Dere husker at jeg pratet om at QML har konfigurasjonen sin og alt sammen i var lib QML. Det er en QML-standard. Hvis du ser på mappene der, så ligger det en mappe bin, der ligger programmer, og så ligger det litt dokumentasjon, og det ligger en kø, og det ligger litt rare ting, og så ligger kontroll der. Og kontroll, det er der konfigurasjonen til QML ligger. Så hvis du lister ut filene som ligger der, så er det tekstfiler som bestemmer hvordan QML skal oppføre seg. Hvis vi tar ls-l, så vil dere se at den kontrollmappa faktisk er en symbolsk lenke. Ser dere her? Kontroll peker til etc-QML. Så den QML-pakka i Debian, den passer på at den følger vanlig Linux-standard, samtidig som den følger vanlig QML-standard. Så list etc-QML, det gir deg det resultatet der. List var lib QML kontroll gir deg det resultatet, som er helt likt, fordi at kontrollmappa er bare en symbolsk lenke til etc-QML. Så derfor så kan vanlige QML-brukere, de finner tingene der de forventer, og vanlige Debian-brukere finner tingene der de forventer. Den andre tingen er om det finnes en service som heter QML. Og det ser det ikke ut som det gjør. Og samme hvis jeg prøver å skrive navnet til, direkte til der den skulle ligge, så finnes den ikke. Og det er fordi at QML bruker ikke en sånn vanlig kontrollskript. Den bruker QML-kontroll, akkurat sånn som Apache-kontroll. Og den kan fortelle deg litt om stat. Det er ikke status for den her, men den forteller om de forskjellige tjenestene som står i går. Så QML send, den har vært oppe i 144 sekunder, og logginga for den har vært oppe. SMTP har vært oppe, og verifier har vært oppe. Det er ingen i køa, og ingen i køa som ikke er prosessert. Nå skal jeg sende en... Nei, det skal jeg ikke med en gang. Nå vet jeg hvor konfigurasjonen ligger, så er det logginga. Det er det andre som er standard. Eller burde vært standard. Og det er det jo for så vidt. Det finnes her mappe var lib log QML. Men den ser vanvittig ut. For den, det står current og lock og SMTP og verify og tjo hei. Hva er det som foregår? Men hvis du går inn i var log exim 4, så heter bare filen main log. Vi kan bare åpne den. Nå ser vi på filen til exim som vi også har avinstallert. Det var kanskje en litt for gammel. Se den da. Den er for gammel. Den er for gammel. Håpte jeg skulle finne den hvor jeg sist sendte e-post, men det var ikke så lett. Nieren, da sendte vi noen e-post i begynnelsen der. Nei. Ok, men sånn ser i hvert fall den ut. Og den har en fin dato og et fin klokkeslett. Jeg tenkte vi skulle ta og se på QML sine filer. Var log QML. Hva synes du om den? Var den like fin, eller? Mens det på exim sin så sto det dato klokkeslett. Og her står det noe vanvittig. Så hvis vi tar og åpner... Skal vi se hva hadde vi her da? Den får SMTP-serveren, åpner den. Så er den også likadan. Så hvordan skal vi klare å lese de filene her? Jo, da må vi ha et eget program for å oversette den der datostrengen. For det vi ser her oppe, den første biten er faktisk en datostreng. Og da er det TI64N. Og det er rett og slett et effektiv måte å formatere datoene på, som han her Daniel Bernstein har lagd. Jeg tror bare det er han som bruker det.
Så for å klare å oversette, så bruker du den der TAI 64.1 local for å ta hensyn til tidszoner og så videre og så videre. Og så må du sende fila inn dit. Så dere nå at klokkeslettet kom frem. Datoen og klokkeslett med mikrosekunder. Og det er rett og slett sånn det er. For å se på filene så må du bruke den der TAI 64. Og da er det to måter å gjøre det på. Det ene er å sende fila til TAI med den mindre enn tegnet. Det andre er å bruke CAT. CAT current, det skriver jo bare innholdet til skjermen. Men hvis du tar og piper det til TAI 64N local, så ser det sånn ut. Det er det samme innholdet, men datoen oversatt. Og sånn er det bare. Dette må vi leve med. Og det ja, er ikke så mye å si om det, bortsett fra at hvis man ikke vet det, så er man hjelpesløs. Og dere har skjønt at den siste logfila, den heter alltid current. Og så tenker dere, ja, kanskje han var så lur han her at han nummererte de logfilene sine med nummer, sånn som de andre gjør, 1, 2 og 3 for å finne den eldste. Nei, han bruker det flotte datoformatet der også, så det er nesten umulig å finne ut hvilken som er den eldste og nyeste. Du må gjøre akkurat samme operasjonen der også for å finne ut hvilken som er hvilken. Men vi skal overleve det her. Jeg skal sende en e-post, ja. Det kan du, og det finnes masse sånne skript. Men vi må prøve å i hvert fall huske det en gang da. Jeg skal bare sende til Nå har jeg sendt en e-post, så skal vi kanskje se på den der current-fila. Og da ser vi at i stad så sto bare den statuslinja der oppe. Og så kom det nå nettopp en ny melding som fikk en ID. Og det var så stor fra den og den. Vi starter sending, og vi kobler oss til den remote hosten som står der. Og den serveren, den smarte OK. 250, og så avslutter vi meldingen. Så derifra til litt er all logginga for en melding. Og sånn som det her, så kan man da sjekke om ting går gærent. Så hvis vi ser her, den current-fila der, det er logginga for e-post som blir sendt. Den der fila, det er e-post som blir mottatt. Det er SMTP-daemon som står og lytter. Så hvis vi tar en så ser vi at det har ikke skjedd noe der, for vi sendte bare en e-post, vi tok ikke imot. Ok. La oss ta en tur inn i konfigurasjonen da. Se hva de filene her. Det var det første, hvem er jeg? Altså hvilket domene svarer jeg for? Og det står i mi. Og jeg er i 161himmolde.no. Er jeg et åpent relé eller ei? Da sjekker du hvilke hoster er det jeg tar imot for. Ok, kun for den hosten her. Hvis det hadde stått helt åpent der, et valgkard eller noe sånne ting, så kunne det vært et åpent relé. Men her sier vi fra at det er bare de her. Ja. Hvis det ikke står noen ting der, så er det et åpent relé. Nei, jeg husker ikke. Jeg skal være helt ærlig. Jeg husker ikke om du må ha en stjerne der, eller om det er helt tungt. Det kan vi jo teste. Jeg orker ikke teste det nå, men jeg husker ikke. Det står en del om det i læreboka. Litt randet. Ellers så skal ikke vi bruke QML så veldig mye. Vi skal rett og slett bruke Easy Mailing List en del i stedet for. For nå står QML og bare går. Det er ikke noe magisk. Akkurat sånn som Exim som sto i bakgrunnen og gikk. Nå står QML og går i bakgrunnen.
Men det er en ting til da, som er litt spesielt, så det er hvis vi går til varelib qmail. Så ser du at det er en mappe som heter alias der. Og inni den mappa så er det definert systemaliaser for qmail. Ja, vi kan godt gjøre sånn. Men den mappa er jo helt tom. Hvordan kan den definere noe som helst? Hvis vi... Jeg skal bare vise en ting til. Hvis dere ser i passordfila, så ser dere at det er opprettet en hel haug med qmail-brukere, pluss en spesiell qmail-bruker som heter alias, som har nettopp den mappa der som hjemmeområde. Og det er en veldig spesiell konstruksjon, men det betyr at de aliasene som defineres for den brukeren alias, blir systemaliaser. Skal vi se hva det betyr i praksis. Hvis jeg gjør sånn, da ser dere at det er noe innhold der, men de begynner med punktum qmail. Og det her kommer dere til å lære mer om etter hvert, men de filene som begynner med punktum qmail, bindestrek et navn, definerer faktisk en e-postadresse. Så den der, den definerer adressen abuse@lpc161 i molde.no. Den der, postmaster, den definerer adressen postmaster. Og root, den definerer root. Så la oss åpne en av de filene, qmail root for eksempel. Og den sendes nå bare til alias-brukeren. Hvis jeg vil at den skal havne til min bruker, så må vi faktisk inn og redigere den fila der. Så nå skal jeg skrive inn bare min adresse, så havner den hos meg i stedet for hos aliasbrukeren. Så det kan dere jo vurdere å gjøre. Og gå inn i den der qmail-rute der og endre den. Nå har ikke jeg tenkt til å si så mye mer. Som jeg sa forrige gang, skal vi ta opp... Nederst på den siste sliden. Gjør alle testene i kapittel 5, 10, 6. Og så må dere huske på når dere gjør det at me i testene der, det er ditt brukernavn. Så ikke skriv me, men skriv ditt brukernavn, altså stud, bla bla bla, i stedet for me. For det er meningen at du skal teste de med, som din egen bruker. Og det vil gi deg litt forståelse av hvordan qmail opererer. Så det anbefaler jeg at dere gjør ja, denne uka her, enten på labben i morgen, eller hjemme i helga, eller... i stedet for å se en eller annen episode på Netflix, eller hva man holder på med på kveldene. Så lekte oss med det. For neste uke så skal vi ta Easy Mailing List. Min qmail er et rart monster, altså. En siste advarsel i forhold til læreboka. Læreboka driver og snakker om Daemon Tools, men det skal vi lære senere. Dere skal altså bare vi bruker qmail-kontroll. Når dere skal stoppe Debian, stoppe qmail og starte qmail og sånne ting, så skal dere bruke qmail-kontroll. Ikke Daemon Tools. Det lærer vi senere. Ja, da er jeg fornøyd. Da har vi holdt på nesten lenge nok. Da håper jeg mange kommer på laben i morgen, som selvfølgelig er flyttet igjen, denne gangen til 12:15. Hvis det er full krise for en del folk, så er det bare å stikke inn kontoret mitt på tirsdag eller onsdag neste uke. Det er bare hyggelig. Men mandag tror jeg er opptatt på møter hele dagen.